Hei, mitt navn er Rodger Winsrygg. Jeg er lege og har jobbet i mange år som lege både i og utenfor sykehus. Det har oppstått en akutt situasjon i Løten kommune som gjør at jeg nå snakker direkte om denne saken. Jeg gjør oppmerksom på at dette er forhold som opphever taushetsplikt hos helsepersonell. Og sånn som det har utviklet seg, så vil jeg også ha plikt til å rapportere om dette, sånn at jeg skal fortelle om de skrittene som er tatt. Jeg skal begynne med en kort historie. I september 2019, det ble ca. 5 år siden, så sto jeg ved en stor trapp og så en mann som kom i full fart og holdt på å, for å si det på godt bergensk, gå på trynet ned trappen. Så jeg ble litt bekymret, men han klarte seg. Det gikk fint. Han kom seg ned. Dress og slips. Dette var i Strasbourg, menneskerettighetsdomstolen. Og det var den norske regjeringsadvokaten Sejersted som var på vei ned trappen. Grunnen til at han var så agitert var at Norge hadde tapt den første saken i Strasbourg. Det er den såkalte Trude Lobben-saken, som de fleste vil kjenne. Her ble det avdekket grove menneskerettighetsbrudd, og myndighetene har nok skjønt at dette ville det bli mer fokus på etter hvert, noe som var helt riktig. Jeg har vesentlig jobbet med 3 saker de siste årene, 5-6 årene. Og kort fortalt, det som går igjen er dokumentfalskneri, alvorlige overgrep som ikke blir tatt tak i, og grove brudd av menneskerettighetene med alvorlige følger. Jeg må dessverre også si at jeg var borte i noen dødsfall der barna har omkommet i barnevernet, hvor det gjelder full beskyttelse fra politi, påtalemyndighet, barnevern, politikere, alle som er involvert, forsøker å holde dette skjult. Jeg sitter her nå for å prøve å hindre et nytt dødsfall, som vi er bekymret for i dag. Jeg sitter også her i forlengelsen av mye helsepersonell, de som er på banen i denne saken som jeg skal snakke om, er både leger, erfarne psykologer, advokater, advokater som jobber med menneskerettigheter, advokater som har vunnet saker i Høyesterett, privatpersoner og andre. Det er mellom 40 og 50 bekymringsmeldinger i denne saken som er henlagt av barnevernet i Løten, ikke undersøkt. Derimot er det én, og kanskje noen flere, som er lagt full vekt på. Jeg skal vise det etterpå. Jeg sa at forfalskninger er en vesentlig del av det bildet som jeg har sett i min praksis. Jeg skal først vise et eksempel på en attest. Dette er dessverre en dødsattest på et dødt barn, som er en sak som er kjent og offentliggjort. Jeg går ikke nærmere inn på det nå, men vil kort vise dere som ser på at denne legen som har skrevet denne attesten angivelig, har ingen helsepersonellnummer, jobber ikke noe sted, ingen telefonnummer, legen kan ikke identifiseres, foreløpig, utrolig nok, denne legen eksisterer ikke. Denne testen har gått hjem hele veien hos det lokale politiet i Stavanger, påtalemyndigheten ved statsadvokaten i Rogaland, det er anket til riksadvokaten, Jørn Maurud er ansvarlig for å bruke denne testen, og når de ikke kunne forholde seg til det, så er denne saken anket til justisminister Mehl i Stortinget. Her, denne testen er godkjent av den lokale kommuneoverlegen. Og den inneholder en diagnose som er hengning. Hengning er en hvit gardinstang. Jeg sitter med informasjon, dokumentasjon, bilder som er lekket ut av politiet i Stavanger, hvor man ser et barn med store ytre skader. Det er rapportert enda større skader fra de som har sett barnet. Barnet ble voldtatt, dessverre. Og en del andre ting som jeg ikke kommer inn på her. Dette er en falsk attest, og den har fulgt gjennomslag i det norske systemet. Dette tåler ikke dagens lys. Da skal vi komme inn på den såkalte Løten-saken. Her er en ny attest
i den såkalte Løten-saken. Ansvarlig for denne testen er barnevernsleder Jorunn Austeng. Med nærmere undersøkelser så er dette en av de jeg nevnte som er blitt undersøkt og har gitt fullt gjennomslag. Vi har i dag informasjon om at denne testen er forfalsket, og at den eventuelt, og mye tyder på det, kan være skrevet av barnevernsleder selv. Det vil si at dette er snakk om alvorlig dokumentfalskneri, som er straffbart. Dette gir flere års fengsel hvis det skulle være riktig. Jeg tar det opp fordi at mistanken er i dag så stor, og konsekvensene er så alvorlige for disse barna, at det er riktig å nevne det. Dette er politianmeldt ganske nylig til politiet innlandet. Og her står det til slutt, vi ønsker å være anonyme. En anonym attest har gitt fullt gjennomslag hos barnevernet i Løten. Jeg har nylig vært i møte hos kommunestyrerepresentanter i Løten og innlandet. Jeg har rapportert om en svært alvorlig situasjon hos to barn, og jeg skal si litt mer om det. Disse to barna ble tatt av barnevernet i Løten i 2023, altså i fjor. Det spesielle er følgende. Barna var ikke bosatt i Løten kommune, de var bosatt i en annen kommune. Løten har gått inn i en annen kommune lenge etter flytting og hentet ut to barn. Der barna bor i dag fortsatt lovlig og bodde, var det ingen barnevernssak som var opprettet overhodet. Ingen bekymring. Ingen bekymring for barna. Dette stemmer ikke. Det er altså falske bekymringsmeldinger som har ført til dette her. Det er snakk om grove overgrep mot barna som ikke er blitt undersøkt. Og vi vet at barna er sendt i ulovlig fosterhjem, hvor det er mistanke om at der er overgriper til stede. Jeg har nylig anmeldt to sentrale representanter. Det er barnevernsleder Jorunn Austeng i Løten kommune. Her er det snakk om å ta barn uten lov, og det er snakk om mistanke om alvorlig forfalskning. Sånn som dette har utviklet seg, så har jeg også anmeldt til politiet ordfører i Løten kommune, Marte Tønseth. Hun er ansvarlig for dette. Og det er tatt kontakt fra erfarent helsepersonell flere ganger over tid for å hindre en farlig situasjon. Det har ikke gitt noe adekvat respons. Dermed er dette en offentlig sak, og det er bare tidsspørsmål før dette blir kjent på innlandet. Situasjonen i dag for disse barna er farlig, den er kritisk, og den er beskrevet av meg veldig tydelig til kommunestyret som i dag har ansvar når barnevernet blir inhabilt. Det ene barnet har forsøkt å begå selvmord flere ganger det siste året etter at det er sendt bekymringsmeldinger. Dette er svært uvanlig for barn, og selvfølgelig et tegn på at noe er alvorlig galt. Vi hadde også nylig dessverre en svært alvorlig hendelse som har vært en mediesak på innlandet. Dette skjedde forrige uke. Det vil si at bekymringen rundt dette barnet er vesentlig. Og det er noen sterke krefter i sving for å prøve å avslutte denne tragiske situasjonen før noe eventuelt går galt. Dermed er det kontakt opp mot kommunestyret i Løten og Elverum akkurat nå. Jeg har hatt møte med representanter. Alle er kjent med den bekymringen som gjelder fra meg og annet erfarent helsepersonell, inkludert flere psykologer som er på banen. Denne saken er også sendt til Menneskerettighetsdomstolen i Strasbourg, hvor det blant annet kan rapporteres fengsling av mor uten noen rettslig kjennelse, forlengelse av besøksforbud som ikke finnes. Folkens, dette er en vits, og det setter barnets rettssikkerhet alvorlig i fare. Dette vil bli fulgt opp av meg og andre, og det kan eventuelt komme flere sendinger. Takk.